Velkommen til en andagsstund her i Eidkirke i samband med Kristi forklaringsdag. I dag skal vi også markere Sunnhordlandsaksjonen for det norske misjonsselskap, som vi skal høre mer om senere i sendingen. Det står skrevet i evangeliet etter Markus. Jesus tok med seg Peter, Jakob og Johannes og førte dem opp på et høyt fjell der de var alene. Da ble han forvandlet for øynene deres, og kledet hans ble så skinende hvite at ingen som bleiker kledet her på jorda kan få dem så hvite. Elias synte seg for dem sammen med Moses, og de snakket med Jesus. Da tok Peter til ordet og sa til Jesus, «Rabbi, det godt at vi her. La oss bygge tre hytter, en til deg, en til Moses og en til Elia.» Han visste ikke hva han skulle si, for de ble så redde. Da kom det en sky og la skygge over dem, og fra skyen kom det en røyst. «Dette sønnen min, han som jeg elsker. Hør ham.» Men best de så seg omkring, så de ingen annen enn Jesus. Bare han var hos dem. På vegen ned fra fjellet forbød han dem å fortelle noen hva de hadde sett, før menneskesønnen hadde stått opp fra de døde. De merket seg det ordet og diskuterte med hverandre hva det å stå opp fra de døde. «Hvorfor sier de skriftlærde at først må Elia komme?» spurte de. Jesus svarer, «Elia kommer først og setter alt i rett skikk. Hvorfor står det så skrevet om menneskesønnen at han skal lide mye og bli vanvørd? Men jeg sier dere, Elia alt kommet, og de gjorde med han som de ville, slik det står skrevet om han.» Slik lyder det hellige evangeliet. For et syn Peter, Jakob og Johannes fikk der på fjellet sammen med Jesus. De fikk se Jesus i himmelsk kledning og med himmelsk utstråling. Og så i møte med disse kjente og vørde Guds tjenere, Moses og Elia. De får se et glimt av Jesus som Guds herlige sønn, et glimt av Guds herligdom. Og Peter har en idé. «Dette er så flott! Dette vil vi holde fast på! Jeg kan bygge hytte, ei til deg, Jesus, ei til Moses og ei til Elias. Vi kan holde fast på denne fantastiske stunden, Jesus i Guds herligdom.» Men så er stunden over. Og de står der med Jesus alene. Det var ingen snarvei for Jesus til Guds herligdom. Og heller ikke for Peter og de andre læresveinene. Jesu vei, den går til kors, død og oppståde. Den vegen han måtte gå for å gjøre alt klart, slik at vi også skal få være med i hans herlige rike. Når vi har opplevd noe fantastisk, så har vi jo gjerne lyst, så snart som mulig, å fortelle det videre til noen. Men så får de beskjed. Ikke si det til noen. Ikke før Jesus har stått opp fra de døde. Jesu oppgave måtte først fullføres. Og så skulle budskapen bringes videre. Til Abrahams slekt, de som fikk lovnadene i den gamle pakta. Og utover til alle folkeslag, for å oppfylle løftet til Abraham, i deg skal alle slekter på jorda velsignes. Misjon. Det handler om å bringe videre budskapen om Jesus, både i ord og i handling. Budskapen om Jesus, som gir oss sin store gave helt gratis. Og så vil Jesus med sine ord og sitt føredømme utfordre og inspirere sine etterfølgere til å se medmennesket og å bry seg. Det er så flott å møte medmennesket. Noen som ser og som
bryr seg. Og så er det å få bety noe for andre, det er med å gjøre livet rikt. Ære være Faderen og Sønnen og Den hellige ande, som var er og være skal, en sann Gud, fra evig og til. O store Gud, når jeg i undring aner hva du har skapt i verden ved ditt ord, ser universet med i mange og vet alt liv oppholdes med ditt ord. Da bryter lovsang ifra sjelen ut. O store Gud, o store Gud. Da bryter lovsang ifra sjelen ut. O store Gud. Når jeg i skriften ser de mange under som Gud har gjort fra første Adams tid, og ser hvor trofast Herren alle stunder har ført sitt folk igjennom livets strid, da bryter lovsang ifra sjelen. O store Gud, o store Gud, da bryter lovsang ifra sjelen ut. O store Gud, o store Gud. Når så til slutt hver tiden slør må falle, og troens mål er nådd, så jeg får se vil evighetens klokker sjelen kalle, for tronen mellom skaren hvit som sten. Da bryter lovsang ifra sjelen ut. Takk store Gud, takk store. Da bryter lovsang ifra sjelen ut. Takk store Gud, takk store Gud. Det Norske Misjonsselskap er allerede godt kjent i kirkelyden vår gjennom misjonsprosjektet Diakoni i Thailand, blant annet på Lovsangshjemmet, leie av Anne Storsteinhaug. Misjon er en naturlig følge av troen vår, og oppdragsgiveren er den samme som for over 2000 år siden ba læresvennene om å gå ut til alle folkeslag med evangeliet. Det Norske Misjonsselskap, NMS, sin visjon er tredelt. Det handler om å dele troen på Jesus, om å bekjempe urettferd, og om å utrydde fattigdom. I år vil Sunnhordlandsstasjonen sette fokus på kirkelysarbeidet i Etiopia. NMS har siden starten i 1970 samarbeidet med den lutherske Mikane Jesuskirka i Vest-Etiopia for å nå ut til Gumus-folket og andre minoritetsgrupper med evangeliet i ord og handling. Språk er viktig for forståing, men også for identitet og selvkjensle. Det er frigjørende å få høre på sitt eget morsmål at alle mennesker har samme verdi, og at alle er sett og elsket av Gud. NMS støtter derfor kurs der minoritetsgrupper lærer å formidle bibelfortellinger på morsmålet.
Men kan Jesus kyrkja er selvstendig og ansvarlig for arbeidet? Da ble det slik at misjonærene får gå ved siden av som medhjelpere og for å motivere til å bygge kyrkjelyder og formidle Guds kjærleik og en frigjørende budskap for alle folkegrupper. Ønsker du å gi en gåve, så kan du nytte VIPS-nummer eller gironummer som kommer opp på skjermen. La oss be. Takk, himmelske far, for arbeidet Det Norske Misjonsselskap for å være med på gjennom samarbeidet med Mekan Jesus Kyrkja i Etiopia. Takk for pionermisjonærene og deres oppofrende tjeneste og innsats. Velsign og styrk arbeidet, og la stadig nye mennesker få oppleve den frigjørende kraften i evangeliet. Fyll oss med glede og takksem, og gi oss nytt frimot i misjonstjenester, både her hjemme og for deg ute i land som Det Norske Misjonsselskap samarbeider med. Det ber vi deg om, vår Gud og Far. La oss sammen be den bønna som Jesus har lært oss. Fader vår, du som er i himmelen, lat navnet ditt helgast, lat riket ditt komme, lat viljen din råda på jorda så som i himmelen. Gjev oss i dag vårt daglige brød, forlat oss vår skuld, som vi òg forlet våre skuldmenn. Før oss ikkje ut i freisting, men frels oss fra det vonde, for riket er ditt, og makta og æra i all eve. Amen. Sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.